Ja, velkommen til kaffebloggen direkte. Ja, den kom da melding om også nå, så da skal jo alt være i orden. Det tar vel et par minutter før folk kommer seg over da. Vi har jo snakket litt om både Kristelig Folkeparti og om EUs copyright-direktiv i dagens kaffeblogg som ja, akkurat er slutt akkurat nå. Så foreløpig så er det jo null seere, men jeg går ut ifra at det endrer seg sånn relativt fort, vil jeg tro. Ja, der fikk vi en seer allerede, så velkommen. Ja, i dag så er det et surt vær her i Merida. Det er sånn egentlig innevær. Regner ikke mye, men nok til at det er sånn skikkelig surt. Hei, boop, boop, boop. Skål! Hvordan visste du det? Er du så kanskje tømneilen? Skål, ja. Jeg skal jo ut på byen i dag. Hei, Sindre. Skal ut på byen sammen med dame i dag. Tubneile og jeg drikker sjæl. Ja. Skål! Ja, det er jo lørdag, så det er lov. Absolutt. Jeg skal ut på byen i dag, sånn i 8, da skal jeg treffe en dame på en bar. Når klokka er 9:30, så skal vi gå og spise middag på, ja, jeg vil ikke kalle det en veldig fasjonabel restaurant, men det er en plass som er veldig koselig, og som er like menyen på begge to, og så er ganske billige. Og så blir det karaoke etter det, da. Så det blir heller ikke noe videoopptak i kveld av aktivitetene. Så det blir sånn kaffeblogg i morgen også, basert på stort sett andre sine bidrag. Ja, det jeg måtte finne på å vrøvle om selv, da. Hva synes du, hva sier du, Sindre, jeg må se. Hva synes hun om vår gamle møbler? Nei, det kan si hun synes ikke noe særlig om det da. Første gang hun så det, så ble hun litt sjokkert. Jeg trodde dere som kom fra Norge var rike, ikke? Det er en vanlig misoppfatning det. Jeg bor jo i Spania på grunn av at jeg ikke er rike. Men jeg har vel kanskje litt bedre økonomi enn gjennomsnittsspanjolen, men det sløser vi vekk på internett. Jeg har jo mobilmodem med ubegrenset kapasitet. Det koster en god del å ha, i tillegg til at vi har sånn superraskt, rett og slett. Det viste jo hastigheten tidligere i dag i kaffebloggen. Ja, selvfølgelig fiber, ja. Det er superrask fiber vi har. Ja. Jeg snakket litt i kaffebloggen i dag om Dagbladet TV, og de synes jeg er veldig bra, altså. Så det er akkurat nå, det er akkurat slutt, da, men så her hva de har sendt tidligere i dag. Sånn direkte sending fra Paris. De sendte det der i hvert fall i en, ja, over 4 timer. Og det er sånn så du ikke får se noen annen plass enn på, det er vanskelig å holde det riktig. Du får ikke se det noen annen plass enn på Dagbladet TV. Og så jeg vil anbefale Dagbladet TV. Så som sagt er Dagbladet ganske kule når det gjelder det å få lov til å bruke innholdet vis. Så nei, jeg vil anbefale Dagbladet TV rett og slett. Det er mange interessante direkte sendinger, så du
bare får på Dagbladet TV. Ja, Poppy Vop så det samme selv. Ja. Sindre sier om det gratis. Ja, det gratis å se på Dagbladet TV. Det på YouTube. Det på YouTube, så du bør abonnere, så bør du aktivisere den der bjeller der, sånn at du får varsel når de har direkte sendinger. Og det er så mye du ikke får med deg ellers. Sånn så ikke havne på NRK, altså det klart. NRK kommer sannsynligvis til å ha et lite klipp ifra denne her demonstrasjonen klokka 19 i Dagsrevyen. Og da kommer de til å vinkle det sånn at dette her er ville, opprørske folk som burde vært fengslet og sånt. Og en del av de er jo det da, men flertallet er vel egentlig bare folk som er skikkelig møkka lei. Jeg vil anbefale oss å se den bloggen til Jan Sverre om gule vester. Den synes jeg var veldig givende, den synes jeg sa mye. Om jeg koker vann igjen, ja, jeg gjør det, Sindre, for jeg har gått tom for telys. Jeg må få fatt i flere telys, så det går på vannkoking igjen. Dagbladet TV her ble anbefalt. Jeg synes også, som jeg sa i kaffebloggen, at under Jensen-sagen så var det Dagbladet TV som gjorde det best. Ikke... Så jeg sendte det et bilde. Ja, jeg så det. Men jeg kan ikke tenne de lysene, Sindre. Det skulle vært sånn at du kunne tatt det ut av Snapchat og så tent lysene. Nei, det går ikke det. Skal vi se, er det noe jeg har fått med meg eller ikke fått med meg? Gått glipp av i kommentarfeltene, skal vi se. Siste kommentarene er skrevet av Knut, og den har jeg da lest allerede i dagens kaffeblogg. Og den... dreier seg jo om at Knut ikke tror at YouTube og Facebook skal bli utilgjengelig i Europa. Og, ja, det er ikke vits å gjenta det en gang til, for de fleste har vel sett premieren, og hvis ikke så går det an å se den hva tid så helst, for den er jo nå tilgjengelig som en vanlig fil på kaffebloggen, som en helt vanlig video. Men jeg er veldig bekymret for dette her greiene, altså. 22. i Irland, da blir vi altså overflyttet til at det irsk lov skal gjelde for oss som bor i, ikke bare EU, men EØS pluss Schweiz. Hva betyr det for oss? Det skulle jeg gjerne likt og visst. Det har jeg prøvd å finne ut av, men... Der er jo ingen som har klart å komme med en fornuftig forklaring. Jeg fant en video, den publiserte jeg i kaffebloggen for en god stund siden. Da lurte jeg på om det var noen som forstod noen ting av hva de mente, og det var det vist ikke, for det kom ingen kommentarer på. Jeg har sett den videoen om igjen, og den oppklarer liksom ingenting, men det er en voldsom omlegging, som i tillegg til dette her en... Copyright-direktivet, som da skal være en ny behandling av dagen før den 21. Ja, jeg må si, jeg er bekymret. Jeg er det. Er det ingen andre som sier det? Boopi boop, hva mener du? Tror du at internett kan bli nedlagt? Jeg er veldig redd for det. Ikke internett nedlagt på den måten, men at det blir sånn statskontrollerte greier, at vi bare i Europa får vite om statlig informasjon. Altså, Facebook sier at de vil ikke betale for linking til Europa, og Google sier det samme, og Google Ike og... YouTube, så det samme gjelder for YouTube. YouTube har jo lagt et veldig godt sånn filter for copyrightet innhold. Det gjør at hvis du laster opp copyrightet innhold,
Ja, så blir det vel sånn stort sett akseptert, faktisk. Men da kan du ikke tjene penger på videoen. Da blir alle reklameinntekter på kanalen din, og de tilknyttede kanalene har jeg funnet ut. Altså, de blir... Der får de vise reklamen sin. Så... Det tjener ikke jeg penger på. Så jeg tjener ikke penger på kaffebloggen, men kaffeverden. Det ville vært nesten absurd å tro at du kunne tjene penger på kaffebloggen. Kan vi se. Sindre sier at det blir mulig å betale. De store sosiale mediene slåss med sin makt mot hverandre. Ja, så jeg kunne veldig godt tenkt meg at det skulle vært mulig å betalt. At jeg kunne rett og slett laste opp en video til Google, eller YouTube da selvfølgelig. Så sier jeg, kalkulere hva det koster å bruke innholdet jeg har lastet opp i denne. Og så sier da YouTube at det vil koste så og så mange cent, for det er ikke mye det koster. I copyright på så lite visninger som kaffebloggen har. Så sier jeg at det aksepterer jeg. Og så blir da den videoen tilgjengelig med alt det copyrightede innholdet. Men sånn som det fungerer nå, da, så har de aller fleste plateselskapene inngått avtaler med YouTube. Så gjør at det under videovinduet, så vil du da, hvis du trykker på 'Vis mer', så vil du finne nedlastinger, linker til nedlastinger på, både på Google, på hva er det, Google Play, også på iTunes på iPhone. Så, og der er det litt statistikk tilgjengelig, og jeg ser at noen av de sangene jeg har brukt i kaffebloggen, har blitt lasta ned veldig, veldig mange ganger på grunn av at jeg har brukt det i kaffebloggen. Det gjelder spesielt to sanger. Det er denne her, han heter Garland Jeffries. Denne her Hail Hail Rock and Roll. Også, og den The Future So Bright. I Gotta Wear Shade. Den til Timbuktu. De har fått veldig mange nedlastinger etter at jeg har spilt i kaffebloggen, så artistene får jo sitt igjen for å bruke, at vi bruker musikken da. Så de er jo ikke sånn mot det. Det er noen ganske få plateselskaper som er vanskelige. Blant annet Bob Dylan kan du ikke spille. Dolly Parton kan du ikke spille. Han der som spiller Rocking in a Free World, han skrev den til ære for radiopiratene, han. Den kan du heller ikke spille. Det er litt absurd. Men ellers så holder du deg vekk ifra en del plateselskaper, så går det ganske bra. Og det siste som har skjedd nå, er at det er veldig mange som har hatt krav mot videoene, har frafalt kravene. Jeg får stadig meldinger at det og det plateselskapet har frafalt sitt krav. Jeg kan ikke legge noen ting her nå siden dette er en direkte stream, men jeg har en del eksempler på det, at de rett og slett frafaller kravene, for at artistene trenger å bli spilt, trenger å bli hørt. Altså, det er ikke noen selvfølge at en ungdom i dag digger Pink Floyd. Altså, kanskje de liker den derne We don't need no education. Men det er vel det de forbinder med Pink Floyd. Kanskje litt The Wall. Kanskje et par spor ifra Dark Side of Moon. Kanskje Money. Men neppe særlig mye. Altså, hvis du presenterer noe sånn så Atom Heart Mother for en ungdom i dag, så tenker han vel, hva slags galskap er dette? Altså, Pink Floyd trenger å bli spilt, de også. Alle mine videoer med Pink Floyd, både i radioarkivet og på ETV. For jeg har nemlig brukt det på veldig mange ETV-programmer. De er nå tilgjengelige igjen på YouTube, for Pink Floyd har blitt lovlig på YouTube. Det er jo veldig kjekt.
Det et annet band. De heter Flash in the Pan. De tenkte jeg at jeg vet ikke om jeg tar og laste opp. Men altså, jeg fant ikke noen plass på YouTube. Og jeg fant ut at jeg tåler en copyright-streik i alle fall, for du skal ha tre alvorlige i løpet av tre måneder for, før kontoen din er truet. Så jeg tok sjansen på å laste opp Flash in the Pan sin Lights in the Night, hele albumet til radio til radioarkivet på YouTube. Og den har jo blitt sett nesten 50 000 ganger nå, den. En av kommentarene jeg skrev av en av bandmedlemmene, det var kjekt at noen hadde lastet det opp. Mastertapen vår har kommet bort, så vi har jo selvfølgelig et opptak selv, men vi kan ikke laste opp det, den kvaliteten, sånn, som, men du som er en vanlig YouTuber, du kan gjøre det, og tusen takk for at du har gjort det, og det er fremdeles det eneste opptaket som eksisterer på YouTube. Og det der med at mastertapen de har kommet vekk, det ser nå ut av stemmer da, for jeg har søkt å kjøpe hele Lights in the Night på iTunes. Men det går ikke. Det er bare ett spor fra det albumet, som, og det er et remix til og med, som er tilgjengelig på iTunes. Så hele den... nå spurte jeg av fordi at Reodor Felgen kom med en sånn en morsom kommentar her. Ja, hvis det strøm billigere enn T-lys, det er det ingen tvil om. Jeg må bare forordne det der med gassplusset vårt. Vi har jo normalt gasspluss på kjøkkenet, men etter omkoblingen til naturgass så virker fremdeles varmtvannsberederen vår helt normalt, men det er gassplusset vårt, som var da sånn butanbasert, det funker ikke noe veldig, veldig bra på naturgass. Det brenner så løye, det må gjøres noen ting med. Hva er det Sindre sier? Ikke så lenge jeg kan slå av ovnen, fortsatt lite vind ute og plussgrader ute, ja. Plussgrader, det har vi jo her, og vi har vel en relativt mange plussgrader, det er ikke det, men altså, det er så surt og kaldt, det føles så skikkelig kjipt, rett og slett. Hva betaler du for et lys? I Spania er T-lys voldsomt dyre. De har brent nå, de er fra Norge, de er 15 år gamle, det skal være en pose til med sånne gamle T-lys. Sindre betaler 1 kroner per stykk, ja, det er jo, da er strøm billigere, jeg har ikke noen tvil om det, for de er ikke så mye varme. skal vi se hva klokka blitt nå? 17.56, ja, har relativt gode tider. Skål forresten! En helt annen ting om man har noe å snakke om. Det har ikke vært et ord på Twitter i hverken i går eller i dag. Ja, det er Reodor. Felgen han sier at 1 krone per stykk, og det tilsvarer 1 kilowatt strøm. Du får mye mer penger igjen for pengene man bruker strøm. Ja, det er ikke noen tvil om det. Her på kjøkkenet har vi ikke strømoppvarming. Vi har, som sagt, gassplus som vi har pleid å bruke til all matlaging hele veien. Og så har vi den der tingen som står der da, som vi bare bruker som steikeovn. Men den har jo også elektriske komfyr, så inntil vi får fikst opp i, jeg vet ikke hva som er problemet. Det stikker et eller annet med at det
Det der justert inn for butan, og nå er det plutselig naturgass. Telys var i 6 timer, ja, det nok, gjør nok det, men det gir mindre enn 1 kilowatt strøm, så du taper penger, Sindre, med varme opp med telys. Ja, jeg helt enig med det greia du på felgen. Det ikke derfor jeg har varmt opp studio her med telys. Det rett og slett på grunn av at det er litt plagsomt med den dampingen der. Hvorfor skrutter den dampingen der? Det er ikke så kjekt. Nå må det vel være. Gå rett til veien, tenker jeg. Nei, altså, i Spania er jo strøm veldig dyrt, da. Altså, kilowattprisen i Spania tror jeg... Jeg tror faktisk den er høyere enn i Norge. Og så når du tenker på at spanjolene har i snitt sånn, skal vi si en tredjedel av våre lønninger, altså norske lønninger, ikke av min da, men av normale norske lønninger. Jeg har jo ikke noe sånn som mine normale norske lønn. Så blir jo strømmen ganske dyre for folk da. Men nå har altså, også har butan vært et bra alternativ, men ikke så helt billig det heller. Men nå har de koblet om til naturgass, og nå ser man jo da at strømregningen på oppvarming av vann. Her, for når varmtvannsberederen der, den går på naturgass. Det koster jo mest ingenting med naturgass. Så man må utnytte det litt bedre, til og med kanskje koblet til noen ovner til det. For strøm i Spania, det er sinnssykt dyrt, altså, jeg må jo si det. Jeg har lurt litt på hvordan de kan ha det så dyrt, for som sagt, spanjolene har cirka i snitt en tredjepart av våre lønninger. Og så er arbeidsledigheten på 25%. Arbeidsledigheten blant ungdom er på 52%, var han vel sist jeg hørte. Det er jo litt for mye for å si det sånn. Jeg vet jo hva det har ført til, at det er enormt mange som jeg kjenner har flyttet herifra. Det kjipeste er jo at Paco og hele familien har... De har egentlig ikke flyttet herifra. De har jo en sånn si, sosial leilighet som står tomme her nå i Merida. Men de har ikke noe jobb her. Så de på Mallorca. Før var de da bare om sommeren hele sesongen, men nå har de blitt der om vinteren også. For de kan jo tross alt tjene litt penger på lavsesongen også. Her i Merida er det ingenting. Paco han drev jo og solgte grønnsaker, han var ganske flinke til det, men det er ikke det letteste å bli rik av å selge grønnsaker. Så priskonkurransen, det var at supermarkedene begynte å dumpe prisen på grønnsaker så alldeles enormt at de ikke kan konkurrere med det. Så at det å dra rundt og selge friske grønnsaker på dørene var populært, det var det jo. Men folk ble jo fristet av å gå på supermarkedene og kjøpe det billigt. Sindre sier angående dette med oppvarming at i blokka måtte jeg bruke T-lys. Ikke nok gjennomtrekk for panelovnene. Varmen fra naboene var litt ujevn. Ja, du fikk naboen sin varme inn til deg, ja. Ja, godt å snytte på naboen hvis du kan, men få noen naboen til å varme opp lokalet hele veien, da ikke la det være ujevnt. Om jeg skrudde
feil nå. Jeg synes det begynner å koke her. Rett og slett, jeg skrudde feil her. Sånn. Da ble det jo bare enda mer damp. Det er Sindre å si. Jeg har ikke fått opp teksten helt ennå. Et firma som leier med under meg i dette trehuset jeg bor nå, lurer på hvorfor de ikke dør av varmen. Jeg merker forskjell på hverdag og helg på hvor mye strøm som brukes. Varme koster flesk nå. Ja, jo, men det er jo bra for deg til at de i hvert fall på hverdager gir deg ekstra varme, så slipper du å fyre så mye. Da må det være dårlig isolert. Ah, sorry. Nei, jeg har jo fått meg forkjølelse, så jeg burde vel neppe lagt noe direkte sending i det hele tatt, men det går jo an å hoste bare og si at du er sorry og er forkjølt, det er ikke så farlig. Skal vi se, vi er oppe i nå 26.19. Klokka er 18.04. Ja, trenger det være så mye lengre. Fjernstyrer ovnene med mobilen, ser fra jobb at stua og kjøkkenet får mye varme og kan da slå av termostatene. Men nå som det snør litt, går ikke det hver dag. Snør det, ja. Trist det, Sindre. Vet du, det hadde vært veldig kjekt hvis du kunne tatt oss og bare filmet en liten snutt med mobilen din, og så bare sendt den som en sånn messenger på melding. Sånn, filmet 10-20 sekunder. Ja, 15-20 sekunder. Av ære. Eller, inntil 30 sekunder. Av ære. Trenger ikke snakke på han hvis du ikke vil. Men hvis du vil snakke på han, sånn som Ove gjør, så er jo det veldig hyggelig. Blir ikke noe av, skrev redaktøren tilbake til meg. Hva i all verden mente du med det? Ja. Jeg vet ikke om jeg skjønte det. Det er... Sjekk linken. Åh, du har en link. Så må jeg inn her og så finne den. Og det der med linker er veldig komplisert, for dette, de må nemlig godkjennes de. Hva kanal skal vi se? Jeg skal vel få til det også, før eller siden. Nå må vi se... Jeg jobber med saken, Sindre, å finne linken, fordi at den er nemlig foreløpig ikke synlig. Men den kommer dit. Så må vi se. Skal vi se, vis og skjul, da trykker jeg vis. Skal vi se, da er det en link, ja, men jeg kan ikke sjekke den linken nå, men nå er den i hvert fall synlig. Ingen link, ja, men nå er linken synlig. Artikkel 11 så tuller, ja, kanskje det, Sindre. Nei, du vet den artikkel 11, den er, jeg forstår ikke hvordan, altså. Hvis jeg deler min egen video, da skal altså jeg betale linktax til meg selv. Skal jeg skrive ut regningen, eller er det noe EU gjør? Blir det automatisk fakturert etter å ha brukt linker? Skal det være det, eller skal det fungere i praksis, dette her? For at, ikke sant, Google, de fraskriver seg jo alt ansvar med å stoppe all form for linking. Så
linking, det er sånn som vi må gjøre på eget ansvar. Og altså hvis det at Ove for eksempel laster opp en video, og den har jo jeg lyst til å publisere, og det har Ove lyst til at jeg skal gjøre. Skal jeg betale til Ove da, for at han for å publisere linken til hans video? Jeg synes det høres ut som en ganske idiotisk ting. Og hvis Ove da ikke vil at jeg skal betale, går det an å slippe unna å bli fakturert? Altså, hva slags EU-system er det som skal sitte og overvåke alle linker som blir skrevet? Og så må de jo også ha kontonummeret. Både til de som til alle de som eier copyright et innhold, holdt jeg på å si. Altså, copyright på kaffebloggen, det eksisterer ikke. Dere kan dele den så mye dere vil. Dele den og gjør hva dere vil med kaffebloggen. Men som skal betale for å linke til kaffebloggen. Altså, jeg vil ikke ha de pengene. Er det staten som skal ha de pengene? Er det EU som skal ha de pengene? Hvem i verden skal ha inntekten av den linktaksen? Jeg synes det er helt ubegripelig. Ingen som har noe forslag. Reodor, Sindre. Ingen på Twitter heller. Det har ikke vært et ord på Twitter på to dager. Det er noe veldig uvanlig. Det pleier å være mye på Twitter. Jeg tror vi holder oss til linken som blir synlig og leser det innen mandag i tilfelle det går gale. Ja, jeg har ikke sett linken den enda, så jeg kan ikke se at jeg vet hva det dreier seg om, men jeg skal trykke på den linken, skal vi se. Men hvis nå gjør det, så er det bare det at jeg mister jo hele chatten så lenge. Tech Direct. Åja. Ja, er det en alvorlig artikkel det du skriver? Det hører han er Julia Reda. Hun er en av de få hederlige menneskene som sitter i hele EU-parlamentet. Så det hadde ikke vært for henne, så hadde ikke vi visst om galskapen. Skal vi se. Nei, ta oss og lese artikkelen alle sammen. Den skal ta oss rett og slett bokmarkene, for ellers så mister jeg den, for den ligger jo bare i chatten den, så det skal vi se. Så er det gjort. For da kan jeg komme meg tilbake igjen og se om det har kommet noe mer på chatten her. Ja, mandag, ja. Det er jo dagen for Norsk Fergeradio. Det har du rett i, Sindre. Så, hva sier du, Ove? Blir det en stor dag på Norsk Fergeradio i morgen? Jeg håper jo det. Gabriel kunne lagt den ut i søkelyset DK, men han holder på med å innrede en ny campingvogn. Han har nå to vogner. Vet du at, jeg vet ikke, jeg hadde egentlig ikke tenkt å si dette her, men jeg sier det allikevel, for
denne her ETVs, holdt på å si, kaffebloggens direkte blogg er jo en litt sånn frittalende sted, som jeg kan si ting som ikke pleier seg, men jeg har litt problemer med at Gabriel er min venn lenger, egentlig. Altså, sånn som han oppfører seg mot Sindre, og rett og slett lurte han for en PC, det synes jeg er enormt dårlig. Brukte opp alle pengene og driver en innsamling til campingvogn, jeg synes det er enormt dårlig. Og så har han jo da utnyttet meg til å prøve å finne ut av denne bussen. Jeg synes jo sånn som han gjorde med bussen og bare reiste ifra han. Det var jo helt på trynet. Men verden forventet han at det skulle skje. Med bussen skulle han bare stå der. Sånn, Gabriel reiste bare fra hele bussen han. Ja, jeg har prøvd å ta en del telefoner. Jeg var til og med innom lokalpolitiet i Via Ariosa, men da var vi på vekk derifra, så jeg fikk aldri liksom fulgt opp det. Men jeg prøvde å gjøre det via telefon, men det går jo ikke. Så jeg har jo prøvd å få til et eller annet løsning på Gabriels problem, eller i hvert fall. Gabriel mener at den er stjålen, det har ikke jeg noe tro på. Jeg tror rett og slett at han er bare fjernet av eieren. Men Gabriel, han presterer å dra til Danmark uten å vite hva eieren av området heter, uten å ha telefonnummer hans, ingenting. Og han, Pepe, som han visst nok heter da, har jo heller ikke telefonnummer eller noen kontaktinformasjoner til Gabriel. Så det som har skjedd er jo at Marina Verde har blitt nedlagt, og det har blitt ryddet for alt som sto der. Og bussen sto der, så den har blitt ryddet vekk. Og nå driver han også mobber og stresser, og vil ha hjelp til å få bussen tilbake, og sier at meg og Ove ikke gjør nok, og direkte ufin i kjeften, og Ove ble så lei av hele Gabriel at han slettet han som Facebook-venn, og hvis ikke du skjerper det, Gabriel, så gjør jeg det samme, altså. For venner driver ikke å lure hverandre, det er ikke det vennskap går ut på. Vennskap, det er å hjelpe hverandre, ikke å lure hverandre. Og det du gjorde mot Sindre der med den PC-en, Gabriel, det synes jeg er direkte råttent, for å si det sånn. Direkte råttent, og så innsamling til nye campingvogn, og innsamling til nye buss. Det er jo helt sprøyt. Tror du at noen har lyst til å gi deg penger til en nye buss eller en nye campingvogn? Altså, folk vet jo hva du gjorde med den forrige. Det er ikke sånn det verker, Gabriel. Kom deg ned på jorda. Sorry at jeg sa dette her, men vi ser om det er noe nytt om Norsk Fergeradio. De kommer til å installere fiber hos meg mandag, så sending blir utsatt. Hvilket klokkeslett, spør Sindre. Og det har ikke Ove svart på, men det får vi jo komme tilbake med. Du kan jo ta seg nevne det i hver bidraget ditt i morgen, Ove, hva tid neste sending kommer. Nei, reier du på felgen, Gabriel lærer aldri. Og du kan si det at jeg er vel stadig før jeg sletter den på Facebook, jeg også. Og de denne videobidragene hans, altså, han sendte et som var så på trynet at jeg kunne ikke bruke det. Altså, jeg tok jo med det der hvor han hadde Donald-stemmer, for det at jeg trodde det var en slags spøk, men ærlig talt, altså, det han sender nå, det er nei, jeg skulle ønske jeg kunne spilt av denne videoen jeg lagde for et års tid siden med Comfortably Numb med tekstene, og Gabriel sitter der og mimrer og ikke får det lyden. Det er på det nivået enda. Gabriel lærer aldri. Du har helt rett ved å gå på felgen.
det er en liten stund til vi skal gå over, men jeg har noe lyst gjerne til å gjøre meg klar før Dagsrevyen. Jeg liker nå å se Dagsrevyen og disse gallende politikerne våre, så lurer på om jeg ikke bare skal avslutte snart. Må jo snart finne noe mer øl, og ja, ja, jeg holder en stund etter da. Skal du ikke akkurat komme helt full på ditt daten heller, da? Ja, Rea, da på følgen, du kan si det der med å bli kjent med Gabriel, det. På ETV så var det en av medarbeiderne som hette Ernst. Ernst Gudbrandsen. Han var av taterslekt. Og kjente andre tatere. Så på en gang så sier han at jeg har lyst til å ha med meg opp en kamerat og vise han studioene, men han ser rett og slett ikke noe særlig sånn, han ser ganske spesiell ut. Men det var ikke noen ting imot det. Nei, det var ikke noen ting imot det. Og så en del dager senere så forstod jeg hva man mente. Det var første gang jeg traff Gabriel. Snakket ikke noe særlig med Gabriel da. Så noen år senere, etter at de ikke sender lenger, så får jeg høre at det er en som har noen opptak av noen programmer som jeg er interessert i å ha på VHS, som kan få lastet de opp. Det vil si, det var jo før de ikke hadde lastet opp, men jeg hadde lyst til å ta de varene på tanke på at på en eller annen måte må dette kunne lagres for fremtiden. Så da dro jeg ut til Gabriel, han bodde i et hus ut på, ja, hva heter det ut forbi det, rett etter du kommer over Tananger-brua, og så til høyre. Forferdelig gammelt, falleferdig rønner av et hus. Og der traff jeg Gabriel første gangen da. Fikk disse kassettene og snakket litt med Gabriel og skal vi ikke akkurat Myklebust? Ja, det heter vist Myklebust, ja, ja, det stemmer det, Ove. Skal vi legge inn ikke se at jeg ble noe venn av Gabriel, men jeg synes han var litt sånn rar person. Litt senere så ble han jo da Facebook-venner. Det er jo på grunn av at han er venn av Ernst Gudbrandsen, og så blir det venn av venn, og så blir jeg Facebook-venn med Gabriel. Så er det på en tur vi er på vei nedover, her til Merida. Så vet han at vi er på tur, og så sender han melding på Facebook om ikke vi kan kjøpe noe norsk kjøttpølse med til han. Han er så lei av disse danske pølsene. Han lurer på om ikke kan kjøpe med noe norsk kjøttpølse. Jo, det kan vi vel gjøre da, men ja, han bodde i Hirtshals. Så han skulle stå på kajen når vi kom. For vi kjørte vel bobilen, så han skulle alltid klare oss å kjenne igjen den. Og når det sto en og vinkte intenst, så var det han. Og det gjorde vi da. Kjøpte norsk kjøttpølse, og den betalte han, så han lurte meg ikke. Tvert imot så sier han at du holder jo på å sende litt på nettet, har jeg hørt. For det var nemlig såpass sent at det var kommet nett. Og Ustream hadde allerede startet sendingene. Da får jeg en lydmikser. Den har du sikkert bruk for, sier han. Jeg trenger den ikke. Så fikk jeg en lydmikser av den, og den kan jeg fremdeles bruke til å lage nettradio med hvis jeg skulle få lyst til det. Kanskje skulle gjøre det, jeg vet ikke jeg. Så det var første gang jeg traff Gabriel på Hirtshals. Og senere så har jeg vært innom han og besøkt han et par ganger på grunn av
Altså, han har jo hatt noen sånn litt rare, ville planer da, om å starte fergeselskap, og det var jo interessant for meg som journalist å høre mer om, så jeg var jo innom og besøkte han, og det hørtes jo i utgangspunktet enormt seriøst ut, hele lederne fergeselskapsplanene. Han hadde med seg en masse lokalt støtte, det var mange der i Hirtshals, og jeg mener Hanstholm. Hvis jeg har sagt Hanstholm, så er det feil. Det er Hanstholm. Det var mange folk i Hanstholm som hadde lyst til å være med og etablere dette fergeselskapet med forbindelser til Egersund og til England. Jeg husker ikke hvor enn i England, men i hvert fall konkrete planer. Og det ble tatt seriøst av lokalavisene, og en investor var seriøst innstilt. Hele det falt sammen når de hadde et møte, og de fikk se Gabriel, tannløse der. Han ser jo ikke akkurat særlig pen ut, og altså, han skulle brukt pengene sine på tenner i stedet for å bruke dem på å kjøpe busser. Jeg er stygge mot Gabriel nå, men han har godt av å høre sannheten. Altså, Gabriel, det er ingen som tar deg seriøst hvis ikke du gjør noe med de tennene dine. Ja, å bygge om studio med siden av stuen til studio, det er en plan vi har straks til å bli litt varmere. Men, for dette, vi fyrer ikke det rommet nå, vi sparer på varmen. Men i løpet av en relativt kort stund så skal vi gjøre det og der. Jeg vil ha en ny PC plassert, og så greenscreen, jeg har greenscreen over det hele, så kan vi da vise YouTube-videoer i ørner på direkte sending, og jeg kan sette over til en fullscreen-video på direkte sending. Nei, jeg vil ikke kjøpe PC av Gabriel Sindre. Det holder at du dreit deg ut, for du gjorde jo rett og slett det. Men altså, jeg synes jo at nei, det er feil å si at du dreit deg ut. Du stolte på Gabriel. Du trodde at han var en venn. Jeg trodde også Gabriel var en venn, men han har jo bevist at han er jo ikke det da. Og sånn som han har stresset Ove nå med at Ove gjør for lite for oss å hjelpe han med å finne bussen, det er jo, det er jo helt på trynet, for å si det mildt. Så Gabriel, sorry at jeg er kritisk til deg, men du har godt av å høre litt av sannheten. Problemet ditt, det er i all hovedsak at du må få deg nye tenner. Ikke nye buss, få deg nye tenner. Ingen tar deg seriøst. Vet du at det er ingen som forstår hva du sier? Når du sitter der og mumler uten tenner, så til og med jeg som har hørt deg nok så mye, skjønner ikke hva du sier. Altså, ofte så vet jeg ikke om det er feil på lyden din, eller om det er bare at du mumler sånn at jeg ikke forstår hva du sier. Av og til er det jo ganske morsom, den der, hvor du sitter med de kortbrillene der, og harselerer over de som har brukt PC-en dine til spilling, og nå står de og spiller på auto alle sammen, og du får ikke stoppt deg. Det er en sånn morsom video. Akkurat det gjør det seg med de der manglende tennene. Men det er kun den, kun den. For det er jo ikke sånn en karakter ellers. Du prøver å være seriøs, og så ser du rett og slett bare useriøse ut. Så hva jeg sier det, Gabriel. Jeg er også ofte veldig useriøs, og ser veldig ofte useriøs ut, men prøv i hvert fall ikke å lure noen. Han sendte i sommer, altså Gabriel, sier Sindre, sendte i sommer en tiggemelding til 30 stykk om at de måtte sponse bussen, så vi kunne bli medeiere. Ikke så lenge etter han ventet på danskebåten gikk ned i pris. Ja, jeg vet ikke om jeg forstod sammenleggende med setningen, men så sender melding og ber om å sponse bussen, altså. Nei, ærlig talt. Men han har jo faktisk en egen Facebook-side som heter Innsamling din ny buss. Det er ikke så mange som skriver så mye der, da.
Forståelig nok. Jeg tror ikke han har fått det noe særlig. Nei, jeg begynner vel å bli det med på amatørradio før i tid og kalt det for QRU. QRUs prate. Den gruppen til Grabriel, den er Sindre med ifra tidsfordriv i reserve. Jo, jo. Men du har vel ingen planer om å bidra med mye penger, tenker jeg. Jeg har tenkt å ikke bidra med noen ting som helst for Gabriel nå. Jeg kommer ikke til å gjøre en dritt for han. Altså, jeg har nedlagt nok arbeid med de telefonene jeg har tatt for å prøve å oppspore denne bussen. Og jeg får jo ikke noe annet enn klaging på at jeg ikke gjør enda mer tilbake, så det er ikke bare Ove som er drittlei det. Jeg skal lage snutter om et om studioet mitt. Ja, men det er bra hos Ove. Gjør det. Ja, ja, det er klart du skal bruke det i kaffebloggen. Ja da. Så det kommer vel kanskje kaffebloggen allerede i morgen, det da, vi får se. Nå vil jeg avslutte. Jeg sa at jeg var QR-utpratet, og da er det på tide å gå det som heter QRT. Det betyr å avslutte sendingen. Jeg må prøve å bruke noen av disse gode gamle amatørradio-uttrykkene fra gode gamle dager. Ja, det kom en melding her nå fra Sindre, skal vi se. Håper Verdor er altså problemet, altså Verdor på felgen har sagt at han kan hente PC-en din. Men vi vet jo ikke hvor Gabriel bor. Det er jo det som er problemet. Gabriel nekter jo å si hvor han bor. Vi har jo prøvd å få Gabriel til å opplyse hvor han bor. Han nekter jo det. Så jeg aner ikke hvor han bor. Jeg vet bare han bor på en campingplass, trolig i nærheten av Tisted. Reodor sier at han nok lett skal klare å finne Gabriel. Men han har ingen PC. Du har nok blitt lurt, sier Reodor på felgen. Ja, jeg tror du har blitt lurt, Sindre. Så, nei, Gabriel er ingen venn. Han er ikke det. Sindre spør om Reodor har funnet han, men før svaret kommer så er vel denne direkte streamen avsluttet. Fordi at jeg har lyst å gjøre meg klar til å gå ut før Dagsrevyen begynner. For ellers så får jeg ikke sett Dagsrevyen. Og politikernes galskap vil jo ingen ende ta. Nå skal vi altså styre oss etter Bibelen. Ja, Reodor på felgen svarer Sindre, nei, han har ikke funnet han. Han har ikke prøvd, men han kan garantere at Gabriel har ingen PC til Sindre. Og det er nok dessverre det som er sannheten. Gabriel har ingen PC til Sindre. Og jeg har ingen interesse av å bruke noen ting som helst mer tid på Gabriel. Eller for så vidt på denne direkte sendingen heller. Det er ikke dette, han har vært kjekt, absolutt. Ikke så forferdelig mange seere, men kjekke seere. Sånn hyggelig kjett, sånn. Ja, ingenting å klage på. Så da får dere ha en fortsatt riktig god lørdagskveld. Vi skal ha en antakeligvis en fantastisk kjekk lørdagskveld, jeg kan ikke tro noe annet. Så blir det kaffeblogg igjen i morgen klokka 17. Og hvis jeg forstod ordet rett, så får vi se litt ifra studio hans i kaffebloggen i morgen. Og så får vi også høre hva tid han kommer med neste sending på siddesradio81.org. For det også er jo ganske kjekt. Nei, takk for i dag.
Riktig, riktig, fortsatt god lørdag. Åh, prikken 2007, hei. Ja. Du kom innom akkurat når jeg skulle til å avslutte prikken 2007. Men alltid kjekt å se nye folk her. Jeg vet ikke om du gidder se dette her i opptaket etterpå, men det blir en ny direkte sending her på Kaffebloggen etter Kaffebloggens premiere, som i morgen klokka 17. Og så når klokka 17:20 eller der omkring. Når den premieren slutt, da kommer det direkte sending fra Kaffebloggen. Det avhenger litt av hvor mange innslag som kommer inn til morgendagens Kaffeblogg. Så prikken 2007, vi får snakke seg i morgen. Alle sammen får ha en fortsatt riktig, riktig god lørdag. For det er som sagt, jeg skal ut på byen med dame og må dusje og skifte klær og sånt. Og ja, har lyst til å få med Dagsrevyen, så da må jeg gjøre det før. For rett etter Dagsrevyen, da må vi ta taxi ut til den baren har planlagt å treffes på. Så riktig, riktig god lørdag, og takk for at dere så på alle sammen.